Mange tusen pultostentusiaster tok turen til årets pultost- og akkevittdager i Løten. Dette den femte I rekken for Løtens store folkefest. Og den vokst med årene, noe de forskjellige stand som var relatert til mat og kultur viste. Nå har vi 120 stand, og til det så det 30 her på bondens marked. Vi hadde 17 unger på barnas bondens marked. Fra aktiviteter for barn og maskinutstilling til det arrangementet dreier seg om, nemlig pultost. Skal dere smake på søt kringle og ordentlig pultost? Her går det mye godt. Det så mye godt, altså. Når osten forfæres på grovbrødet smelt, den smelt inn I skjeen og I skroppen du bør. Så takker vi Gud. Liker dere pultost, eller? Jeg synes ikke det noe godt. Ikke det? Nei. Hva smaker det da? Rart, eller spesielt. Jeg synes det en litt spesiell smak. Det litt godt. Jo da. Og syns pultost Det var en egen matkonkurranse også under dagene, Smaken av innlandet, hvor det ble kåret vinnere I forskjellige matproduksjoner fra de lokale produsentene. Den gjeveste prisen var nok årets beste pultost. I år var det Harry Dale som ble vinneren. Jeg helt målløs. Men hva har du gjort for å få den så god? Du, jeg har gjort det på vanlig måte. Jeg har gjort så godt jeg har kunnet, og... Det en ost som ble produsert I begynnelsen av juli. Og det, så tenkte jeg på det at kanskje jeg skal legge av noe som jeg har til bondens marked. For det ofte at jeg glemmer det, og så blir det sånn fersk variant, sant? Og så tok jeg den opp hindagen for å smake på den, og da fant jeg ut den var bra, så sendte jeg den. Hva betyr en sånn pris for deg? Nei, jeg må si det betyr veldig mye, for jeg har drevet på nå I 20 år. Og jeg må si det at jeg har hele tiden vært en stigning I kunnskapet, kompetanse. Sånn som jeg har lært selv. For det, når jeg lager pultost, så det veldig små nyanser som skal til for å få den perfekte pultosten. Og jeg har aldri vært så fornøyd med osten så denne gangen også. Så jeg var veldig glad, veldig glad. Vinneren Årets pultostrett ble også kåret. Kilde gjestgiveri ved Tommy Elstrøm. Nei, det veldig viktig å få fram produktene som I nærmiljøet og få vist de fram, blant annet på sånne konkurranser som det her da. Det jo alltid artig å være med på en konkurranse og få vise hva du kan og hva du kan vise frem til I forhold til mat og tallerkenretter og sånne ting og da, da må man være med.